Ja, nå er vi på Dollajavri. Og tur mot Fredriksøysa. Det ser ut som det skal lykkes denne gangen. Sist var det ganske djupt, så vi snudde når vi kom fram. Nå kjører vi på skarv, og det er bare herlig. Sol fra blå himmel. Herlig duft av solvarme lyngrader. Kun lyden av tassende spoter. Herlig, altså.